I denne videoen skal vi se litt på det vi kaller for sektordiagram. Et sektordiagram, det er en sirkel som er delt inn i deler. Og hver del kaller vi en sektor. Så den lyseblå sektoren er litt mindre enn den røde sektoren, ser vi her. Noen kaller også et sektordiagram for et kakediagram, eller noen sammenligner det også med pizza og pizzastykker. La oss nå se på hvordan vi kan vite hvor stor disse delene skal være. Her har jeg med blyant delt inn, begynt på en sirkel, og dere er sikkert enige med at den her, vinkelen her, den er, rødt, den vinkelen her, den er 90 grader. Og du er sikkert enig med at den vinkelen her er 90 grader også. Og da har vi 90 grader pluss 90 grader er lik 180 grader. Det er en halv sirkel. Så en halv sirkel herfra rundt hertil. Det er en halv sirkel. Og da vil det da en hel sirkel selvfølgelig fortsette rundt her, så blir det 90 her og 90 her. Altså 180 pluss 180 så blir det 360 grader. Så 360 grader. Så en hel sirkel er 360 grader. Ok. En oppgave. Vi har 9 elever i en klasse. Hver elev, hvor stor del av kaken, eller av sektoren, blir en elev. Da må vi ta hele sektoren, hele kaken, så deler den i 9 like store deler. Sånn at hver elev får hver sin del. Og da blir regnestykket sånn. Hele kaken, sa jeg, det er 360 grader. Så deler vi den på hvor mange elever det var. Det var 9. Og 360 delt på 9, det tar vi på kalkulatoren. Det er 40 grader. Så hver elev får 40 grader. Og det er litt mindre enn halvparten. Det er noe sånn som det her. Det skal vi komme tilbake til akkurat hvor stor den biten er. Så, av disse 9 elevene, så valgte hver elev seg en frukt. Og det var 3 elever som valgte eple, 4 elever som valgte banan, 2 elever som valgte appelsin. Hvor stor del i et kakediagram, eller et sektordiagram, blir dette da? Jo, da har vi fant ut at en elev var 40 grader. Så ganger vi det med 3, for det var 3 elever. 40 ganger 3 er 120 grader. Så 120 grader skal være eple. Og så var det banan, så det var 40 grader var 1, men det var 4 stykker, så det var 4 ganger 40. 40 grader, 4 ganger, som blir 160 grader. Så var banan, og så har du appelsin, som var 2 elever. Igjen, 40 grader, det var 1, men det var jo 2 her, sånn som ganger med 2. Så det er 80 grader. Så da har vi funnet ut hvor stor disse kakestykkene skal være. Og så er det å lage de. Og da har vi en passer, og lager oss en sirkel. Sånn. Så lager vi oss en strek fast fra midten av sirkelen og ut. Skal vi se. Sånn. Sånn. Så har vi en gradskive. Så setter vi den i midten der. Sånn at den streken her på gradskiven ligger helt parallell med den streken jeg tegnet. Og midtpunktet i sirkelen er akkurat i punktet der. Så måler jeg
ta den rett vei, så måler jeg 120 grader, som var her. 120 grader. Og nå går jeg her, begynner på 0 her, 10, 20, 30, opp til 90, og 120 som er der. Merker jeg av punkt der. Og så tegner jeg, det var vanskelig med en hånd. Sånn. Da har jeg funnet ut hvor stor del eplene skal være. Så la oss kalle dette epler, den blir rød. Så det blir eplene. Så gjør det tilsvarende med bananene. Og da så vi at bananene, det var 160 grader. Legger jeg den på igjen her. Midtpunktet der følger den streken som jeg har laget der, sånn at midtpunktet ligger der, og den streken er parallell med den. Og så tar jeg og sier 160 grader, og det var helt der til. Sånn. Skal vi se. Ikke sånt. Så sier vi at den er blå. Det er bananene. Det er bananene. Og da den siste biten skal være 80 grader. Det var appelsiner. Så kan vi jo prøve å måle om det stemmer. Den går parallelt der. Og den er cirka på 80 grader der. Sånn. Kan vi si at den kan være grønn. Sånn lager vi et sirkeldiagram. Lykke til!